Arvingen er første bok i en serie som heter Halve kongeriket. Og det handler om kronprinsen og prinsessen av Norge. Altså to tvillinger. De begynner på videregående skole. Og vi blir kjent med de i klassen sin. Men først og fremst så er det historien om Lena, som begynner i klassen til disse to tvillingene. Og hun forelsker seg i prinsen. Men Lena, hun har en hemmelighet som vi ikke får vite helt til starten, men som bygger seg litt opp. Og det å forelske seg i en prins når du har en hemmelighet, det kan ikke bare gå godt. Dette er som å lese en TV-serie. Det er høyt tempo, engasjerende, spennende, morsomme karakterer. Så dette er det du leser når du egentlig bare vil ligge på sofaen.